President, vi har nullvisjon på antall trafikkdrepte, og vi ønsker å minimalisere antall hardt skadde i trafikken. MDG går til valg på å skrote flere strekninger som ligger inne i NTP, blant annet E18 Retvet-Vinterbro, den aller siste strekningen av prosjektet E18 Riksgrensen-Vinterbro. Før MDG plukket ut denne strekningen og kjørte da representanten selv denne, talte han hvor mange private utkjøringer det er mellom Krokstad og Retvet, eller hvor mange livsfarlige kryss det er. Den ligger bare 30 minutter ut fra Oslo sentrum. Hvordan mener representanten for MDG at det å skrote denne strekningen samsvarer med nullvisjon for trafikkdrepte? Stoknes. President, takker for spørsmålet. I vår grønn TP så gjør vi en helhetlig gjennomgang av transportbehovet fremover. Og da ser vi at det er en massiv oversatsing på nye veier som fortrenger også ressurser som trengs for å sikre veistrekninger. Så hvis du leser i grønn NTP, så vil du se at vi trapper opp støtten til alt ifra rassikring, veisikring, forbedring av de eksisterende strekningene, slik at de blir tryggere å kjøre på. Og vi ønsker også å gjøre transporten grønnere ved å etablere 10.000 ladepunkter, slik at man kan få nye, trygge biler til å kjøre på nye og tryggere veier. Samtidig ønsker vi å avlaste veitrafikken ved å øke bruken av kollektivløsninger, tog og elbusser, som gjør at du kan få mindre trafikkbelastning på også ulykkesutsatte strekninger. President, forstår jeg det da sånn at representanten fra MDG går for å skrote en strekning hvor han ikke i realiteten har vært, og hvor han ikke i realiteten har sett hvordan strekningen ser ut? Og dette er et område som altså er 4 kilometer, reguleringsplaner, alt er lagt for en ny trasé. De som bor langs den veien vil ha ingen mulighet for en midtdele eller 2- og 3-felt, sånn som jeg forstår at MDG kanskje vil lage, for å komme ut på de veiene trygt. Det er 80 kilometer på E18. Jeg vet ikke om en eneste strekning på E18 som har 40 kilometer i timen, som ville vært den eneste muligheten for at disse barna skal komme trygt fram og tilbake til hjemmet sitt minst 2 ganger om dagen. Stoknes. Takk, president. MDG har også lagt inn et forslag om tryggere adgang til nærmiljøet for barn, og prioritert det i budsjettarbeidet, at nærmiljøet skal trygges i forhold til veiutbygginger, slik at den blir, som sagt, vesentlig trappet opp i forhold til det regjeringen har gjort på sikring og trygging av eksisterende veier. Og det inkluderer helt sikkert den strekningen som representanten her tar opp. Lindestad. Ja, det forundrer meg, president, at MDG i denne saken da er villig til å rasere dyrkamark og dyrkbar skog i stedet for å flytte den traséen og gjøre det trafikksikkert for barna og de som bor der. Men et helt annet poeng er et annet spørsmål som jeg har spurt om tidligere, er i forhold til formuesskatt. MDG mener at formuesskatten skal opp, og at den ikke har påvirkning på antall arbeidsplasser. For eksempel i landbruket og matproduksjon, hvor bonden er avhengig av traktor, slåmaskin, harv, tresker og så videre. Mener MDG at det er riktig at bonden skal betale formuesskatt eller skatt på arbeidende kapital på disse helt nødvendige hjelpemidlene? Og kan MDG gi ett eneste eksempel på at å øke skatten på arbeidende kapital vil gi en ny arbeidsplass? Stoknes. Takk, president. Hvis representanten går og sjekker med internasjonal forskning, blant annet fra OECD og også norske fagmiljøer, så vil man se at det er ikke noen sammenheng mellom økt formuesskatt og mindre ansettelser eller nye jobber. Det er faktisk omvendt. Og disse analysene viser at ved å gjøre da en grønn skatteskifte, hvor du stimulerer de ressursproduktive delene av både jordbruk og industri, samtidig som du øker skattene på ressursbruken, samtidig som du tar ned skatten på inntekt, så vil dette her totalt sett gå opp, spesielt hos de som er innovative, opptatt av grønn innovasjon, og være fremoverlente i å ligge i forkant av de teknologiskiftene som uansett kommer innenfor både transport, bygg, landbruk og
Og ja, skal vi si, nå bare kommer til sektoren i borte i siste øyeblikket. Men sånn er det.